videre. Alright, da har selveste Darth Sindrius dukket opp her, fordi selv om han har vært på påsketur på hytte og ikke fått sett Sinners helt enda, så har han i hvert fall fått fulgt med, og jeg snakker om meg selv i tredje person, fulgt med på Star Wars Celebration i Tokyo. Og jeg skulle jo så veldig gjerne ha vært der, men det ble hakket for dyrt og hakket for langt, så jeg håper at det kanskje kan komme om 2 år igjen. At jeg kan dra til statene hvis statene fortsatt er der. Men nå skal vi gå igjennom kjapt de tingene vi synes var mest interessant. Så kom der, og jeg må jo si da, for å begynne først, at jeg er nesten litt glad for at jeg ikke tok på meg det store prosjektet som jeg vurderte for et par år siden, å begynne å spare opp og dra det her, fordi det var litt sånn low-key i forhold til hva det har vært noen ganger før og sånn. Det var ikke så voldsomt mye komme med. Det mest spennende synes jeg var at det var en ordentlig bekreftelse på den filmen som har vært en del spekulasjoner rundt til Sean Levy, som lagde Deadpool og Wolverine, og at det er faktisk selveste Ryan Gosling som har hovedrollen i den filmen. Star Wars Starfighter, vi begynner der. Han skal da åpenbart spille en Starfighter, noe jeg tror han vil passe veldig bra til. Jeg tror de to sammen i Star Wars-universet kommer til å bli dynamitt. Remi, støtter du den tanken? Ja, vi så jo bare det i The Fall Guy at Ryan Gosling, han kan jo virkelig det å gi gode underholdende filmer, og Sean Levy har jo arrester meg hvis jeg tar feil om, men var det også han som hadde Free Guy? Var det også Sean Levy? Ja, så både Free Guy og Deadpool og Wolverine, begge de to synes jeg har vært kjempeunderholdende, gøye filmer, så å blande de 3 elementene der, altså Ryan Gosling, Sean Levy og Star Wars, det høres bare positivt ut i mine ører. Jeg gleder meg veldig til å se hva de kan komme opp med. Ja, nei, jeg er enig, jeg. Jeg tror at det der blir en action-komedie, for både Sean Levy og Ryan Gosling er veldig gode på komisk timing. Så jeg tror at det her blir en Star Wars-film med litt humor, for å si det sånn. Emmanuel? Du, jeg har steintroa, jeg altså. Sean Levy har laget noen veldig underholdende filmer, og Ryan Gosling har vist seg å være, hva skal han si, en skikkelig popcorn-magnet de siste årene, så jeg gleder meg. Jeg tror det blir kult, det. Dritkult, faktisk. Det gjør som sagt jeg også, og jeg vil bare da avslutte det segmentet med at jeg er ekstra hyped på det her fordi det ikke er en prequel eller en sequel, eller altså det er en fremover i tid etter Rise of Skywalker, en del år etterpå, men det er fortsatt ikke en oppfølger, så det er nye karakterer, sikkert noen små tie-ins her og der som bare er gøy, og at man da får liksom noe som ikke er bundet av noe, og at man kan gjøre liksom, det er den spenningen da, med at det er et univers som jeg elsker, men det er veldig vanskelig å vite hva det her er for noe, hva det kommer til å være, hva som kommer til å skje, hvordan det eventuelt kommer til å connecte inn med andre filmer, andre karakterer som kommer etter hvert da. Så da kan jeg gå over på de andre tingene de snakket om rundt filmer da, at vi vet jo Mandalorian og Grogu kommer neste år, så det er ikke så mye nytt rundt det, bortsett fra at jeg skal innrømme at jeg ikke klarte å se bort når jeg plutselig så en lekket trailer, eller om jeg vil kalle det en trailer, men det var en lang sekvens som de fikk se de som var heldige å komme inn på det panelet der, og så ble den selvfølgelig fjernet veldig fort da, så det var jo ikke noen superkvalitet. Jeg regner med at ingen av dere har sett det. Nei. Men skal jeg dømme ut ifra hva jeg så i den sekvensen der, så kommer de ikke til å spare på krutt eller på volden i den filmen her. Det var liksom, det så nesten litt mer ut som The Batman med Robert Pattinson i den sekvensen der enn det gjorde en Star Wars-greie, liksom. Men vi har jo sett i Mandalorian før at
de veldig flinke til å balansere den brutaliteten til han som Bounty Hunter og den søtheten med Grogu, sånn, så det blir jo ikke noe R-rating åpenbart. Men akkurat den sekvensen de viste der var sånn, oi shit, her går de all in på at han bare går liksom John Wick-style, liksom. Men det så i hvert fall fryktelig gøy ut, den sekvensen de viste der, og det var mye fokus på det fra Jon Favreau i det panelet, at han snakket om at dette her skal bare det skal være en skikkelig gøy film, altså en skikkelig underholdende film, som skal være nydelig å se på en storskjerm, og hvor mye det kommer til å være liksom tie-ins og sånt i andre ting, er veldig vanskelig å vite. Det er jo et connecta univers i dette Mandalore nå med Ahsoka og andre ting, litt Skeleton Crew også. Så det er helt umulig å vite, men jeg tror det blir fryktelig gøy å bare se den pakka her servert i en kinofilm. Har vært gøy nok på TV-en, kommer nok til å være enda litt mer skala på det her, vil jeg tro. Og så er det jo da liksom litt sånn bare småpirk på at ok, Taika Waititi sin film kommer fortsatt kanskje en annen gang, og Simon Kinberg jobber med utviklingen av en ny trilogi, som man vet fint lite om. Men på bakgrunn av det man vet rundt de prosjektene som har blitt snakket om da, som er fremover i tid, så kommer jeg med en prediction nå, jeg husker mulig jeg har nevnt det før, og det er at jeg tror det de gjør nå, spesielt hos sin Favreau involvert, at de driver rett og slett nå og bruker MCU-modellen, og at det de skal gjøre nå er at de skal bygge opp med noen individuelle filmer, ikke sant? Starfighter, den Daisy Ridley, Ray-filmen, og noen andre ting. Noe av det kommer kanskje til å funke bedre enn andre ting, men det blir så standalone at det får være greit. Kanskje ikke det blir kjempedyre. Og så skal de da samle de beste elementene fra de enkeltprosjektene inn i det som etter hvert da blir en ny trilogi med, som da jeg vil anta, på grunn av varemerket og oppmerksomheten, at de vil kalle episode 10 eller 12. Det tror jeg er god butikk. Og det blir liksom Avengers-greiene der. Og hvis de lykkes sånn noenlunde med de standalone-filmene først, og du klarer å ha en plan med connectivity og sånne ting, så tror jeg det er, selv om det er liksom noen ulemper med den modellen av det til også, så tror jeg for Star Wars nå, fremover i tid med filmene, for å bygge hype til en ny trilogi, så tror jeg det er kjempesmart. For da er det heller ikke så farlig hvis en av de filmene plutselig ikke gjør det så bra, men kanskje den har noen kule karakterer uansett som du kan bruke videre, ikke sant? Så det føler jeg meg mer og mer trygg på, at det er den retningen de går. Har dere noen kommentarer til den teorien der? Ja, nei, altså, jeg tenker at hvis de gjør det, så høres det lurt ut. Og at de da på forhånd på en måte kan se litt hva som funker, og hva som ikke funker, før vi kjører i gang med en sånn assembled trilogi da. Jeg tror at hvis de holder seg til den planen der, så er det lurt, og det høres spennende ut. Det høres ut som noe som på en måte får deg til å ville gå og se mer og mer Star Wars connected filmer da, på en måte. Noen av dere andre som har noe å si på det? Ja, nei, jeg tenker jo at fansen kommer til å hate på Disney og Star Wars for at de bare gjør det Marvel har gjort. Herregud, hvor kreativt. Kanskje vi får noe skikkelig Star Wars snart, kommer de til å si. Det er nok noen som kommer til å si det. Det har du helt rett i, så det sånn vil alltid være spesielt med Star Wars-fandomen som har så mange faksjoner og generasjoner og alt mulig med forskjellige meninger. Så at noen kommer til å være negative, og noen kommer til å være negative med vilje fordi de tjener penger på det, det er jo sikkert som banken holdt jeg på å si, men banken er kanskje ikke så sikker lenger. Men uansett så er det jo jeg og oss tror jeg kommer til å sette pris på det. Jeg tror det er nok vanlige kinogjengere som ikke bryr seg så mye om oppstyr og negativitet og sånn, som også kommer til å sette pris på det. Så uansett hva man kan lese ut fra raballet på internett, så tror jeg Star Wars på kinolerretet er på vei sterkt tilbake, selv om det kommer til å trenge litt tid til å bygge momentum igjen. Det er min spådom. Og på TV så er jo Andor rett rundt hjørnet, bokstavelig talt bare litt over et døgn rundt hjørnet.
Kjempehyped. Satt og så avslutningen av sesong 2 nå tidligere i dag, og husker hvor mange kule elementer det er i den serien. Sett noen reviews, det kan jeg også nevne nå. Og det var jo en del reviews som kom ut under Celebration, for jeg tror det var da en del reviewers fikk lov til å se alt. Og da har de faktisk sett absolutt alt, ikke bare de første episodene som er blitt vanlig. Og basert på noen av de reaksjonene jeg har sett fra anmeldere jeg stoler på, så kommer man ikke til å bli skuffet hvis man allerede har likt sesong 1. Det føler jeg meg ganske trygg på. Men for å avslutte da Star Wars-segmentet, så var det nå snakker jeg på egne vegne da, en overraskelse som ikke nødvendigvis jeg er veldig hyped på, men nysgjerrig, og det er at de lager en Darth Maul TV-serie, animasjon. Jeg var ikke sikker først på en animasjon, da ble jeg litt forvirret. Jeg tenkte det var litt overkill å gjøre det i live action, men i og med at det er animasjon og knyttes inn mot den modellen de har brukt i Clone Wars og sånn, så er jeg all for it. Fyller ut noen gaps, tror jeg da, mellom episode 3 og episode 4. Når Maul gjør en del kule ting, liksom crime, han er liksom crime boss. Du ser jo han har en cameo i solofilmen, så det blir nok litt med hvordan han havna der i den posisjonen og sånn, vil jeg tro da. Utenom det, så blir det liksom mye mer sånn ting og tang man vet rundt seriene før. Kommer liksom en Ahsoka sesong 2, som begynner å filme nå, kommer neste år. Kommer mer animasjonsgreier. Så spill følger jeg ikke så mye med på. Det er mulig det var noen overraskelser der, men utenom det, på film- og seriefronten, så var det Maul som var den store overraskelsen på seriefronten, og bekreftelsen på ryktene rundt Sean Levy og Ryan Gosling. Roy holder opp hånda. Ja, for det kan være at det her er svart på i en eller annen TV-serie eller et eller annet. Men det ene store spørsmålet som jeg mener at de bør besvare i denne her animerte Maul-filmen, er hvordan er han i live etter episode 1? Det trenger jeg svar på, og jeg trenger det i en film, for jeg orker ikke å se alle forskjellige Star Wars animasjonsserier og greier som er rundt. Jeg må få det i den filmen. Det er ikke en film, det er en serie. Er det en serie? Ja, det er mange episoder. Men den er satt, jeg tror ikke du får det der, fordi det har man på en måte allerede fått en del info rundt i de andre seriene. Jeg tror ikke de er interessert i å vise noe mer i detalj hva som skjer. Man vet liksom litt, man vet egentlig hva som skjedde, men jeg tror ikke du har sett hva som skjedde. Basically det som skjer er akkurat det samme som skjer med Anakin. Altså Palpatine går og finner han rett etter at han har falt ned i den der pitten der og blir kuttet av beina, og så driver han og mekker masse mekanikkgreier på han og setter på han masse robotting og tang. Og så gradvis så blir han mer og mer menneskelig igjen da, og den biten har jeg ikke sett liksom hvordan han gjør, men han får tilbake noen lemmer og kroppsdeler på forskjellige måter etter hvert med forskjellige operasjoner eller helbred. Jeg har ikke satt meg helt inn i hva det er, om det er heksene som gjør ting på han eller noe sånt, men i hvert fall så er det liksom det som er greia i starten, at han blir tatt av Palpatine, satt på noen sånne edderkopp-lignende robotbein som ser kjempeteit ut, og det er første gangen man så at han var tilbake. Så gikk han rundt på så han var basically en mekanisk edderkopp med Darth Maul på toppen. Ja, men da mener jeg at da kan de ta Incredible Hulk-måten, og så bare forklare det, mens sånn her intro-creditsen går over skjermen, og forklare det i bakgrunnen der. Ja, så kan du bare se den der edderkoppen. Du ser bare Palpatine gå inn, plukker han opp, setter på en edderkopp, og så ser du liksom det som en del av creditsa på starten, av Maul bare driver og krabber rundt der som en edderkopp. Det er veldig fint. Alright. Da lurer jeg på om vi rett og slett er ferdig med en galakse langt bort for denne gangen, men i og med at det blir Andor nå 4 uker fremover, jeg vet ikke om alle har fått med seg det, men det er da 3 episoder i uka, så det blir 4 uker det er fordelt over, så jeg kommer til å prøve å få dekka det en gang i uka da. Det blir spennende, da blir det litt mer kjøtt på beinet hver gang man snakker om det, i stedet for den her litt sånn overkillen hvis det er 12 episoder, og snakke om hver en av de kan bli litt mye, potensielt.
Så jeg liker den modellen. For å avslutte der da, Remi og Roy, du Emanuel har vel ikke sett Andor, men hvor liksom deres forventning nå til Andor sesong 2? Første spørsmålet, og andre spørsmålet. Hva føler dere rundt den release-modellen der? Jeg kan begynne hos deg, Remi. Jeg liker det å få flere episoder. Kanskje hvis en episode varer i type 1 time, så kan det hende at 3 episoder i uken litt mye å skulle henge med på. Jeg hadde kanskje da foretrukket 2. Men kommer an på hvor lang spilletid hver episode her. Om jeg hyped for Andor, så kan jeg bare svare på det at jeg så de 5 første episodene av sesong 1, og så sa jeg gidder ikke mer, det en dårlig serie. Det ikke nødvendigvis en dårlig serie, men den var ikke for meg. Nei, den er jo veldig annerledes. Altså, jeg kan skjønne det, liksom, fordi jeg synes den er veldig bra skrevet og bra laget, men det er jo liksom noe annet enn det mange forventer fra Star Wars, da. Så jeg synes ikke du gæren på bakgrunn av det, Remi, selv om det andre ting som gjør at du gæren av og til. Men det jeg også. Roy? Ja, jeg kommer ikke til å se Andor, og det har ikke noe med at jeg ikke liker Andor eller noe sånt. Det har bare det at det går alt for mye annet som jeg allerede følger med på. Men for all del, hvis du liker Star Wars, så tror jeg at du in for a good treat. Jeg så nå før denne innspillingen begynte at på et John Campia-show så var overskriften at mange av de revyene som sier at det her det beste Star Wars har kommet med noensinne. Som ganske vilt å melde, men jeg tror at folk som liker Star Wars kan bli positivt overrasket over sesongen de har i vente. Ja, og Emanuel, du burde jo bare teste det, fordi det ikke sikkert at det for deg heller. Det litt sånn slow burn, mye bra payoff da, etter hvert, liksom, men det jo en politisk thriller i Star Wars-universet. Føles mer ut som de tidligere sesongene av Game of Thrones-periode med mye karakterer, mye dialog og intriger og sånn, og så det noe drama helt til slutt innimellom, på en måte. Så man må på en måte teste det litt ut da, for å skjønne om det liksom noe man gidder å være med på eller ikke, liksom. Men ja, jeg superhype i hvert fall, og jeg spent på en potensielle cameos som jeg tror kan bli veldig kule i sesong 2, selv om ikke jeg vet noen ting. Kan det være at jeg blir litt alene når jeg skal snakke om hvis ingen av dere 3 skal se det, men det kan jo også være at jeg klarer å hukke tak i noen av de andre faste gjestene til Filmnytt, Olaf blant annet, og kanskje andre Sindre og Mr. Sondre. Skal vi se om vi klarer å rullere litt, sånn at jeg ikke sitter og bare prater rett i mitt eget speilbilde på skjermen her. Men da var det nok Star Wars for denne uka. Ja. Da går vi inn i en ny uke med nye kinopremierer denne uka her. Her det litt forskjellige ting som kommer. Det faktisk litt nytt som ser veldig lovende ut, og litt gammelt som underveis her også. Og jeg bare tenker at vi kan starte fra en eller annen kant. Jeg spør en og en av dere nå hva dere tenker om de tingene jeg skal trekke frem, og da tror jeg det veldig naturlig for meg å starte med Sindre. Til fredag så det en film som har 20-årsjubileum, som finner veien tilbake igjen til kinoer over hele verden, inkludert norske kinoer. Ikke si det, det en film med Ewan McGregor? Det vel det. Kom den i 2005? Ja, det vel 20 år siden. Da må det være den animerte filmen Robots du snakker om. Nei, det det ikke. Fader, svan, hva det? Du, det faktisk Star Wars episode 3, Revenge of the Sith. Du gira for å se den på kino denne uka?
Jeg skal se den på første rad på Colosseum. Såpass, ja. Men jeg regner med det er ikke første gangen du ser den filmen, og sikkert ikke første gang du ser den på kino heller. Jeg tror jeg så den 6 eller 7 ganger på kino da den kom. Ikke sant? Men det er 20 år siden. Ja. Så det er jo, det blir jo spennende. Så tenker jeg det at den neste titlen jeg vil ta opp, da tenker jeg egentlig at jeg kan kaste den over til Remi, siden han også er klar med hånda. Jeg regner med, eller så vidt jeg vet, så er Remi over snittet interessert i musikk. Og nå denne uka her, så er det faktisk en konsertdokumentar fra 1972 med Pink Floyd, som ble filmet der i noen sånne Pompeii-ruiner. Den var visst ganske legendarisk, den der tingen. Jeg tror ikke engang det var publikum der som det ble filmet. Er du Pink Floyd-fan, Remi? Så jeg liker det jeg har hørt av Pink Floyd, men jeg har ikke dypdykket i det. Men for et par år siden så hadde jo han, hva heter Roger Waters, hadde jo en livestreamet konsert fra Praha som kom rett til Lagunen på kino. Så meg og min stefar satt jo der og så på den, og det var veldig spesielt og veldig gøy og veldig kult. Så jeg tror jo denne konserten er veldig verdt å se hvis du er into den stilen de har. Jeg selv tror ikke jeg kommer til å få muligheter til å se den, fordi at jeg er opptatt med å se, wait for it, Star Wars. Vi vil også bare trekke frem en litt morsom historie, fordi at jeg hadde jo blingset litt. Jeg trodde jeg hadde barnefri helg denne uken. Viser seg at jeg ikke har det. Så nå har jeg måttet kjøpt en ekstra billett, som jeg tar med meg, og så har vi en uke på oss å se episode 1 og 2 først. Det høres veldig, veldig lovende ut. Så tenker jeg det at jeg skal ta og hoppe over på noe av det som er nytt og ferskt som kommer på kino nå denne uka her. Og nå er det jo sånn at jeg har følt med litt grann på Snapchat og sett at det er enkelte her som har forberedt seg litt grann med å spille spillene dette er basert på. Jeg har ingen kjennskap til spillene i det hele tatt. Men Roy, Until Dawn, spilladapsjon på film, er det noe du er hyped for? Ja, meg og Remi spilte jo da gjennom det her spillet. Brukte 7 timer og 50 minutter på det. Og når vi har kommet til kapittel 5 i spillet, så er det sånn, det her minner jo ikke om traileren i det hele tatt. Og da finner vi ut at filmen er egentlig en stand-alone historie som er i samme univers. Så det var jo litt dritt. Men jeg er spent på å se hvordan de på en måte involverer det som gjør spillet så kult da, i filmen. For det er mange som har sagt at den er veldig i ånden til spillet, og at det er en skikkelig bra skrekkfilm, så lenge du klarer å legge vekk det med at de ser full av storyen til spillet. Så jeg er veldig spent på den filmen. Riktig, men forstår jeg det riktig da at dere hadde ikke spilt det spillet før nå i forkant av forberedelsene til filmen, så dere hadde ikke noe forhold til det fra før av? Det stemmer. Ja. Faktisk så kan jeg skyte inn der at eneste grunnen at jeg ble med høy å spille spillet, er at jeg synes traileren så kul ut til filmen. Ja, da blir det jo spennende å høre til uka om dette her levde opp, og om spillet var bedre enn filmen og vice versa. Jeg tror neste jeg vil nå hoppe til. Jeg vil hoppe til deg, Sindre. Da skal vi til en oppfølger. En film med Ben Affleck og John Bernthal, oppfølger til The Accountant. Jeg personlig så The Accountant 1 for første gang bare for et par uker siden. Jeg tenkte jeg måtte... Mine forberedelser er å se filmene som har kommet i forkant.
Jeg likte den første Accountant-filmen, og jeg synes personlig det la veldig opp til at her er det rom for å fortelle mer historie fra denne verden. Hvilket forhold har du til The Accountant, og er dette her en film du har troa på kan være noe? Ja, nå skal du høre her. Om jeg har et forhold til den filmen. Jeg var på hytta nå i påsken, og da hadde jeg en utspekulert plan om at jeg skulle se The Accountant for første gang. Men jeg ble nedstemt, og jeg fikk ikke se den. Jeg fikk ikke vilja mi. I stedet så jeg for første gang Blink Twice, som ikke var veldig bra. Det er det forholdet jeg har til The Accountant. Pluss at traileren til The Accountant 2 ser bra ut. Men jeg har et mål om å se The Accountant hjemme denne uka her, sånn at jeg er klar til helgen for å se den. For jeg liker begge de to skuespillerne veldig godt. Ja, og det er flere andre kule skuespillere, i hvert fall i den første filmen. Så jeg har veldig troa på den. Det er en av de jeg er mest gira for av de filmene som kommer nå denne helga her. Og så tenker jeg egentlig den siste titlen jeg vil ta opp av de filmene som kommer denne uka her. Her tenker jeg egentlig at jeg vil kaste ballen litt over til Remi igjen. For Remi, du har jo en datter, ikke sant? Ja. Hvor gammel er hun nå? Han er 10. Hun er 10 år. Hva er hennes forhold til enhjørninger? Hun elsker de nesten like mye som pappaen ser. Ok, så du er glad i enhjørninger. Yes. Fordi at nå er det jo en enhjørningfilm som kommer nå denne helga her. Med Ant-Man selv, holdt jeg på å si, en av hovedrollene, Paul Rudd, Death of a Unicorn. Men ut ifra det jeg har fått med meg om den filmen, så er vel kanskje ikke dette her helt det som er riktig å ta med datteren sin og se på. Jeg vet ikke, hva tenker du, Remi? Death of a Unicorn, er det noe du ser frem til, og er det noe du vil ha med datteren din på? Altså, helt siden 2015, når jeg så Paul Rudd i Ant-Man 1, så er Paul Rudd et trekkplaster. Det kan jeg være så ærlig så å si. Jeg tror det er mer riktig av meg å ta med min datter på Star Wars enn på Death of a Unicorn. Jeg tror også det. For dette her er ikke en barnefilm. Dette her er en slags horrorkomedie, så vidt jeg har forstått det. Og så er det fra A24, som er et veldig spennende studio. Så det tror jeg er en av de mer interessante titlene som kommer denne helga her. Da har jeg plukket ut de 5 titlene som jeg i hvert fall mener er de som skiller seg ut best av de som kommer. Det er selvfølgelig litt andre ting. Det er jo litt indiske filmer, litt indisk film kommer, ikke i hele landet. Men Roy, du har oppe hånda. Er det noe du føler jeg har oversett av det som kommer denne uka? Nei, jeg ville bare legge til at i forhold til Ant-Man, så får du også visepresidentens datter fra Iron Man 3, Jenny Ortega, med i filmen. Du får også Adam Warlock med i filmen, og du får klassisk Loki fra Loki sesong 1, Richard E. Grant, med i filmen. Så her er det mye MCU som skal gå rundt i en A24-film. Ja. Det her blir spennende. Det er veldig, veldig lovende. Da tenker jeg at vi har fått dekka de titlene for denne uka her. Men nå er det jo faktisk sånn at det er ikke mange dagene etter denne helga her, så blir det plutselig en onsdag. Og onsdag er vel en dag vi ser frem til. Er det ikke det? Jeg må bare si at jeg håpte egentlig, men så hadde jeg var mutet. Ja. Onsdag neste uke. Hva skjer da, Sindre? Da skal vi ha klart å kåre hva som er Filmnytt blant de 5 største MCU-fansene på Filmnytt sin favoritt Marvel-film, fordi Thunderbolts har premiere, og da blir det spennende å se hvor den kanskje lander i denne her rekkefølgen. Vi har nå en turnering
med et djupespill som i gang. Man kan gå og se den første videoen fra Matchdag 1 som jeg har lagt ut en kort den, og så kommer det på løpende bånd flere videoer hvor man da forhåpentligvis til slutt rekker å kåre en vinner før onsdagen i neste uke. Yes. Oi. Roy, Så vil jeg bare at alle her skal takke fagbevegelsen og fagforeningene, som gjør at du har fri på torsdagen, sånn at du kan gå på en sen visning på onsdagen og se denne filmen. yes. Det er jo som alltid. Takk til fagbevegelsen. Enig. Yes. Og så kan jeg bare si det at jeg synes denne filmen av Marvel, Thunderbolts, Asterix, har vært veldig bra promotert. Kjempebra promotert. Jeg synes når det gjelder trailere for filmer, er det når du setter den riktige sangen på en trailer, så gjør det et eller annet som bare gjør at du blir truffet egentlig rett i hjerterota, og gjerne når du setter på en eller annen sånn der 80-tallssang som du kanskje har glemt litt grann. Og det synes jeg har vært dritkult, men jeg likte det også når de lagde den der traileren hvor de etterlignet skulle få dette her nesten til å virke som en A24-film, hvis dere så den traileren. Det tror ikke jeg har sett. Nei, veldig, veldig stilig. Får det til å virke som en veldig sånn indie-film, holdt jeg på å si. Men da er det i hvert fall nok å se det som er igjen av april, før vi kommer over i mai, som er vel den måneden vi begynner å telle filmer som sommerfilmer og sommerblockbustere. Så med det så vil jeg takke alle dere som har fulgt med på hva vi har snakket om nå, hvilke filmer som kommer. Er det noen her du gleder deg til å se, så ta gjerne og del det med oss i kommentarfeltet. Er det noen du mener vi overså litt grann av det som ligger inne av ukens premierefilmer? Si gjerne ifra om det. Vi elsker å høre din mening. Kanskje det fører til at noen av oss velger å gå og se det, og vi nevner det i en av videoene våre. Så takk til deg som fulgte oss. Og takk til dere, Roy, Remi og Sindre. Takk for nå. Så. Takk for nå.